to vektorer på koordinatform. En vektor på koordinatform husker vi skrives på den måten her, firkantparenteser, og så i en eller annen x-verdi, og en eller annen y-verdi slik. Dette er jo egentlig x ganget med antall enhetsvektorer i x-retning, pluss y ganget antall enhetsvektorer i y-retning. Og når vi nå skal se på differansen mellom to vektorer på koordinatform, så er tankegangen helt lik som når vi adderer de. Altså vi legger sammen x-verdi med x-verdi og y-verdi med y-verdi når vi skal addere de. Tilsvarende så trekker vi bare ting fra hverandre. La oss se på noen vektorer her. Vi kan tenke oss at vi har en vektor som vi kaller for p-vektor, som på koordinatform er 1,2. Det betyr jo at dette er en vektor som går 1 bort langs x-aksen og 2 opp på y-aksen. Så p-vektor, den vil se slik ut som det her. Tilsvarende så kan vi tenke oss at vi har en q-vektor, som på koordinatform er 3,1. Dette vil være en vektor som vil gå 3 bortover langs x-aksen og 1 oppover langs y-aksen. Så det vil være en vektor som ser slik ut. Her har vi vår q-vektor. Hvis vi nå skal se på differansen mellom dem, hvis vi da skal se på p-vektor minus q-vektor, hvordan gjør vi det? Jo, legg merke til at her står det et minustegn, og vi husker at hvis vi hadde en vektor og ganget det med minus 1, så fikk vi en vektor som var like lang, men da pekte motsatt retning. Så det vi i praksis gjør her er å ta p-vektor, og så plusser vi med minus q-vektor, som er det samme som q-vektor, bare at den peker motsatt vei. Og da kan vi bruke samme teknikken som når vi legger to vektorer sammen. Og vi kan gjøre det grafisk først. Da tegner vi p-vektor. Den var 1,2, der har vi vår p-vektor. Og minus q-vektor, det er jo q-vektor, bare at den vil peke motsatt vei, så det vil være en vektor som ser slik ut. Her har vi minus q-vektor, som da går 3 mot venstre og 1 ned. Og når vi legger to vektorer sammen, så plasserer vi jo bare neste vektor der hvor den første sluttet. Men nå plasserer vi da minus q der hvor p-vektor sluttet, og da skal vi gå 3 til venstre og 1 ned på den måten her. Da har vi minus q-vektor der. Og differansen mellom disse to, det vil bare være vektoren som går fra der hvor p-vektor starter til der hvor minus q-vektor slutter. Og dette vil være p-vektor minus q-vektor. Og der ser vi at den går 2 til venstre og 1 opp. Så på koordinatform så vil dette være minus 2,1. 2 mot venstre og 1 opp. La oss nå gjøre dette med regning. Skriver jeg bare med svart her. P-vektor minus Q-vektor. Det vil jo da være 1,2, som er P-vektor,
minus 3,1, som er Q-vektor. Og da tar vi bare koordinat for koordinat, slik at vi da får 1 minus 3, som x-koordinat, og 2 minus 1, som y-koordinat. Og vi ender opp med minus 2,1. Dette stemmer jo veldig godt overens med når vi gjorde det grafisk. Og da ender vi opp med en regel når vi har to vektor på koordinatform. La oss tenke oss vektor 1, som har koordinatene x1, y1. Og så skal vi trekke fra en annen vektor, som også er på koordinatform, med for eksempel koordinatene x2, y2. Måten vi gjør det på, er å ta x1 minus x2. Da har vi x-koordinaten. Og y1 minus y2. Da har vi y-koordinatene. Så vi tar x- og y-koordinatene hver for seg, og z-koordinatene hvis disse hadde vært representert også. Så her har vi da en generell regel for differanse mellom vektorer på koordinatform.